også at de lagde en søkemotor. Ja, jeg kalte det Mattisøk. Ja, det var et logisk navn. Ja, den mer omfattende enn Google. For den så omfattende. Jeg kjøpte meg forresten en enhjuling i går. Halv pris, da. Haha, veldig morsomt. Jeg tenkte å kjøpe meg en hjelm og sånn, da. Dette gjør du av, eller? Det er godt flatt, bro. Ja, det flatt, tenker jeg. Jeg tror jeg må sykle hjemme. Ja, det skal jeg få lov til. Men ikke her inne. Det flatt, det var jo jævlig flatt.